kan leren van hem. Ook dat gebeurt voor de andere kant. Dan loop je door hem dan, gewoon zitten. Men blir sålt i barnen bakom oss. Fullt ut. Nej, det är bra. Den mest låt jag får se den heter Midgards eldar. Thank you.
Ja, jeg skal ta den helt nye låt, med det svarte og vidde. Ja, det er feil. Jeg skal ta den nye låt, etter Jotun. Ja, Okay.
Vi fortsetter på det jeg sa i stad. Litt reklame. Se denne til salgs baksida. For 140, og det er T-skjorta som koster 125 med motivet fra Vikingene gjør veldig. Ja, det er en forespørsmål her om litt mer liv. Kom an, nå har vi kommet helt fra Haugesund, sant? Så må vi jo... Nei, det er for gøy. Yes. Men lag litt liv, så får dere løs. Ja, ok, nå kommer svarte bitter. Thank you.
Thank you.
Jag var också då, snälla va? Vad ska jag ta? Han har fyllersjuk. Du får vara med på en låt. Ja, det var meningen att hälla en maskör med på en båt. Fester vet kanske vi kan låta dreja sig om. Jag kommer att låta av världens bästa band. Titeln Freezing Moon.